Det har gått så lang tid nå siden sist at noe gikk galt. Og jeg har brukt opp all sympati for alt jeg har fortalt. Men jeg ligger i senga mi og skulle ønske det skjedde igjen. Jeg vil falle hodet stups for noen som ikke vil være min venn. Er det så mye å be om at noen skal holde meg? Er det så mye å be om å elske igjen? Jeg vil gråte for noen som ikke har sagt sitt. Og alt jeg vil er at noen skal elsk meg og kast meg vekk.